Jeg tenkte bare skulle si at vi må huske på at Troms Kraft, de her gutta boys, de er en bedrift. Deres, alt som alle andre bedrifter, så har de en vare å selge. For de må tjene igjen, ikke sant? Og hva er det vi er vitne til her da? Jo da, vi er vitne til en salgspitch. De selger oss noe. Og hva gjør man som en god PR-agent som skal selge noe? Man går til følelser. Man går til dere som er forbrukere, og frir til deres følelser. Til vår dårlige samvittighet med å si at verden går under, det er miljøkrise, og det er Storfjord og Kåfjord som må offre seg for at vi skal løse energikrisen her i nord. Det er det de gjør. Altså, hvis man ser det veldig enkelt, ser veldig enkelt på det her, så det er jo det. Det er en bedrift som må selge en vare, og hva gjør de i reklameøyemed? Da frir de til dere med dårlig samvittighet at nå må vi bygge ut for å redde verden. Så jeg vil bare at folk her skal være klar over det, at det er en PR-kampanje som pågår for å lure folk. Og jeg håper folk ikke lar seg lokke til å bytte ut naturen mot kortsiktig gevinst. Ja, og jeg har sikkert mer å si, men akkurat det skal man sprette opp en gang til, eller kanskje to, hvis ikke jeg blir stoppet fra det. Men jeg vil bare liksom at jeg tenker at det er jo folket som har makta. Vi har makta til å si nei, at vi vil ha natur. Vi vil ha naturen i fred. Vi vil bruke områdene som de er, uten at vi skal få opp si, ja, bli møtt med industri på fjellet. Fordi, ja, jeg ser du vil ha mikrofonen, fordi det, men du vet, nei, nå skal du vite, nå har jeg et mikrofon i hånda mi, og jeg kan godt prate litt til. Men altså, jeg mener nå det, og jeg håper at folk er med oss, og at det jeg kan love dere, som om jeg skulle ha vært en politiker, men jeg skal love i kraft av at jeg er et menneske på denne jord. Vi kommer til å gjøre alt i vår makt til at dette ikke skal skje i Storfjord. Ja, sånn er det. Med nebb og klør skal vi kjempe for å holde de her gutta utenfor. Det er ikke plass til dere. Vi vil ha naturen vår i fred. Amen. Ja. Jeg vil så kommentere på det, for jeg er ikke uenig med deg i det hele tatt. Altså, vi må jo prøve å berge holde på naturen, og unngå å bruke mer natur enn absolutt nødvendig. Og som jeg sier, vi er jo et offentlig eid selskap, så alt av overskudd vi genererer går tilbake til samfunnet. Og så er det sånn at det aller enkleste vi kunne gjort, jeg sa det i sted, det var å sitte helt stille i båten og ikke bygge ut mer kraft. Og gått i lag med dere alle sammen og sagt at vi vil ikke ha mer kraft. For hva ville skjedd da? Jo, kraftprisen har gått til himmels. Troms Kraft har generert så mye penger at vi ikke vet hva vi skal bruke det til. Vi har gått til utbytte til samfunnet og så videre. Men vi har ikke hatt strøm. Næringsutviklingen vil ha stoppet opp. Og så videre. Og det er jo en utfordring vi står overfor. Jo, men det var det jeg prøvde å si. Dere er jo en bedrift, og dere selger en sannhet som ikke samsvarer med befolkningens syn. Skjønner du hva jeg mener? Dere selger en sannhet, og det kommer med visse tall, med det dere kaller for en sannhet, det dere kaller for fakta. Det sier dere til alle at det sånn her er, dette er this is the absolute truth, dette er den endelige sannheten. Det er det dere sier, og det er det dere sier der, og det du sier nå. Skjønner du hva jeg mener? Dere er en bedrift som skal selge bare. Kan jeg stille deg et spørsmål? Ja, vi får se. Ja. Nå gjør jeg det. Hva tenker du da? Hvis vi har for lite kraft, hvis næringsutviklingen stopper opp og Lerøy på Skjervøy, de har... Nei, nå ser jeg ikke på det her, så er det supert, ja. Lerøy på Skjervøy,
De har brukt mikrofon. De har bygger slakteri. Brukt mikrofon. Hæ? Mikrofon. Skal bruke mikrofon? Du vet det. Ja. Lerøy på Skjervøy. De hadde jo planen om å bygge et slakteri, så satte de det på stopp, på hold, på grunn av denne grunnrentesaken. Men for en par uker siden så fikk de et brev, eller Ymbe fikk et brev fra Statnett, for de sa at den fabrikken den vil ikke vi bygge uansett, for det er ikke kraft til den, rett og slett. Det tar 7-12 år før de kan ha kraft til å bygge noe nytt på Skjervøy. Og da sier Kurt Einar Karlsen, da får ikke vi bygd ut nok som helst. Hvis det ikke er kraft til den fabrikken, så er ikke kraft til nok av den utviklingen vi vil gjøre. Det er jo en utfordring sånn som vi ser det. Og selv, jeg jobber nå i Tromskraft, men jeg har jo mitt eget hus, med eget strømregning, og jeg må jo si at den strømregningen vi hadde i desember, ja, det var krevende. Det ble kjempedyrt, sant? Når vi opplevde at vi hadde for lite kraft, det var lite kraft i Sverige, og prisen bare spratt opp, og vi var på 5 kroner i noen timer eller noen dager. Kjempedyrt. Hva tenker du om det? Som dere sikkert la merke til, så flyr han igjen til deres følelser for økonomi. Han snakker om strømregninger som alle bekymrer seg over, og den slipper ikke unna uansett, den kommer hver måned. Og det med Lerøy, det har ikke jeg noen ting å si for, fordi jeg har ingen innblikk i deres virksomhet. Så nå prøver du å forvirre både meg og folket her. Ja. Ja, takk. Tusen takk for svaret. Og det opplever jeg at dere gjør nå også. Ja. Ok. Jeg har en liten kommentar til det. Det vi bringer på til torgs for dere, i tall og så videre, det er offentlige tall skapt av norske myndigheter. Jeg må ærlig innrømme, jeg har tro på våre politikere og norske myndigheter. Det har jeg tro på. Og det håper jeg dere også har.